Hvordan ser du for deg hjernen din egentlig? At den liksom flyter stille og fint inn I hodet ditt? En slags datamaskin som bare står og summer? Det ikke sånn. Og det tror jeg du merker. For noen ganger føles det som om det ikke du som bestemmer hva som foregår I hodet ditt. Hjernen løper løpsk. Kanskje du vil rope, slå, banne, eller bare stikke av fra alt. Det verste kanskje at du ikke skjønner hvorfor. Og da skjønner I hvert fall ikke de du sammen med noe. Men vet du hva? Det går an å gjøre noe med det. Du må bare kunne litt om hjerner først. Det aller viktigste å vite at du har tre av dem. Egentlig det tre deler som fungerer sammen, men det ikke alltid det føles sånn, for de driver med hver sine ting. Ikke rart det blir kaos. Alle mennesker har de tre delene, men hvis du har opplevd vonde ting, kanskje veldig vonde ting, kan det ha påvirket hvordan de virker sammen, og hvordan du reagerer på ting. La oss bli litt bedre kjent med dem. Bakerst og nederst ned mot nakken har du sansehjernen. Den holder orden på kroppen din, at hjertet slår, at du puster, at du blir sulten, at du ser og hører og mye mer. Kort sagt, at du lever uten å måtte tenke på det. Øverst og foran har du tenkehjernen. Alt du bestemmer deg for å si eller gjøre foregår her. I tenkehjernen det du som sjefen. Likevel har du ikke full kontroll, ikke alltid. Fordi det den tredje hjernen, den som ligger midt inne I hodet, som styrer følelsene dine. Både de gode og de som ikke så gode. Dette nemlig følehjernen. Alle mennesker kan bli glade og sinte og lei seg. Men hos dem som har vært utsatt for noe vanskelig og vondt, kan følehjernen få frykten til å ta helt over. De blir redde for at det vonde skal skje igjen, selv om det bare en liten lyd eller en lukt, eller kanskje at noen sender et sint blikk som minner dem om noe. Kanskje de begynner å slå, rope, banne eller reagere på en helt annen måte, uten at de vil det selv. Men like før det, hvis det skjer deg, kan du få hjelp av tenkehjernen. Den smart, og du kan trene den til å forstå hva som skjer I følehjernen, og finne din egen måte for å ta tilbake kontrollen. Kanskje puste dypt, kanskje gå ut eller løpe rundt skolegården, eller noe helt annet. For hver gang tenkehjernen din klarer å få overtaket, jo sterkere blir den. Og jo mer kan du bestemme over hva du vil gjøre med følelsene dine.